Heisan, velkommen til Opp med dampen. I dag skal vi prate om en litt undervurdert tank, nemlig Typhoon GT2. Det har ikke vært så veldig mye snakk om den. Min personlige mening er nok at for de som ønsker å prøve selvbygging og RBA, så vil jeg si at det her er den absolutt beste tanken å starte med. Den er sabla lett å legge på og sørge for at du ikke får lekkasjer. Lett å forstå, ikke det minste. Så vi skal ta en titt på den her i dag og vise hvordan den skal bygges og prate litt om tanken. Det er en tank som holder 5 ml juice. Det er en single coil. Det står 2 poster for å bygge en enkel coil på. Og den har veldig godt dekk å bygge på. Vi skal ta oss og gå ned på bordet og så studere tanken nærmere, sånn etterhvert. Skal også si det at den tanken vi skal kikke på, det er faktisk en klone kjøpt fra Frankrike. Ellers er det her en forholdsvis kostbar tank, men samtidig så er det en tank du har i mange, mange, mange år. Og det er viktig å huske på. Vi skal komme inn litt på forskjellen på klone og original, som etter hvert også. Men da foreslår jeg at vi går ned på bordet, og så tar vi en nærmere titt. Ja, her har vi da Typhoon GT2. Skal vi ta en titt på den tanken og gå gjennom den. Som du ser så er det en forholdsvis stor tank. Tanken er 57 mm lang uten driptype. Og den har en diameter på 23, altså ikke standard 22 som de aller fleste, men 23 mm. Dette er jo først og fremst en munn-til-lungetank. Som vi ser så har vi luftinga her sånn. Det er veldig rommelig på full lufting, så er det veldig rommelig luft. Nesten så du kan ta lungedrag om du vil det. Restriktive, veldig restriktivt lungedrag da. Selvsagt så kan du regulere luftstrømmen, så du får det så trangt som du bare vil ha det. Da tenkte jeg vi skulle begynne å plukke ned den her i småbiter. Vi skal jo bygge den opp etterpå. Så da har du en driptipp med 2 o-ringer på, så den blir tett og fin. Tanken skrur vi av her sånn. Skal vi ta litt på tanken først. Her har du da den. Fylles opp, og du da kan fylles opp fra bånd, og du har god plass, som du ser. Fyller opp til fyller opp til toppen på den pipa. Det som er litt stilig, er jo at du får jo kjøpt andre selve tankdeler, eller sleeves, som det heter. Her er det en annen enn som jeg kjøpte. Komplett den også, med pipe og tank, men her er et annet type gitter på, og du får jo mange forskjellige sånne gitter. Sånn at du får skreddersydd den tanken du vil. Det er glasstank, og den kan du ta ut enkelt ved å skru av toppen for rengjøring og sånt, så er det en veldig praktisk tank. Så skal vi se på selve basen og det som gjør den litt spesiell. Som ser, ganske stort kammer her sånn, men utrolig praktisk. Og som er en av hovedgrunnene til at jeg vil anbefale den her til de som ønsker å prøve
og bygger selv, og vil ha det trange trekket og ikke er klar for sybom eller har lyst til å gå over på sybom. Da har vi toppen på selve kammeret som vi skrur av. Det fungerer også som en ljuskontroll, så alt etter som tykkelsen på ljus og sånt du har, så skrur du den lengre ned eller har den større åpningen for ljusen til å komme inn i selve kammeret. Som du ser her. Den ringen her tar vi også av. Og da ser vi selve byggeplata. To poler. Beklager at det er litt møkkete hos meg. Den har vært i god bruk. Men sitter to skruer som du da fester tråden under, som jeg skal vise senere. I midten så kommer da luften opp, og midt og inni her sånn, da blir koilen sittende. Og du da trer bomull gjennom den, som da kommer stikkende ut gjennom den spalten her i kammerveggen. Det skal vi se nærmere på når vi skal til å bygge. Ganske tung tank når den er sammensatt, solid. Det jeg kan si om denne kolonnen er jo at den er litt rusten, nei ikke rusten, det er feil å si. Men den er ikke helt smooth i gjenger og sånt. Sånn at om du har lyst til å prøve, så kanskje en kolonne er like greit. Men du vil fort ønske å kjøpe en original, vil jeg tro. Om du blir kjempefornøyd. Det er i hvert fall sånn jeg har endt opp med flere ganger. Da skal jeg bare gjøre klart her, så vi skal begynne å bygge. Da er vi klar for å begynne å bygge. Og da har vi da først litt tråd. Som jeg skal se om vi får laget en pen kål med. Skal jeg begynne med å klippe av en bra bit her. Da kjører vi på. Har et sånt flott verktøy, Kolmaster. Anbefaler, eller Kuro Concept da, som det her heter, det jeg bruker. Anbefaler alle å kjøpe en sånn. Utrolig praktisk. Skal tvinne en coil her på 2,5 millimeter i diameter, og på 9 runder, tenker jeg. Skal vi se om vi klarer det på kamera. Her, vet du, får alltid mye tråd til overs, men det er jo bare greit. Skal vi se. Der har vi den. Ikke store saken. Litt overflødig tråd, så blir det litt enklere å håndtere. Da skal vi se, vet du, da er vi klare her. Da skal vi se om vi klarer å fange den koilen. Jeg trer den inn på en skrutrekker, så blir det litt enklere. Skal vi se, sånn, tenker jeg. Fanger vi den tråden da under de to skruene på hver side. Vi prøver i hvert fall.
Sånn, og så skrur vi igjen, vet du. Noe verre var ikke det. Og så justerer vi litt på den kålen, sånn at den kommer akkurat der hvor vi vil ha den. Så tar vi avbitertanga vår. Og klipper av overflødig tråd. Og strammer skruene godt her nå. Så vi får god kontakt, men ikke så hardt at vi klipper av tråden heller. Sånn. Der var den plassert over, som dere ser. Verre var ikke den. Skal forsøke å løfte den litt grann. En millimeter eller to over selve hullet, luftehullet. Så skal vi ha litt bomull da. Så tar jeg bare en liten tynn bit derifra. Ruller den. Veldig lett og pyntelig. Sånn. Det er jo ikke så lang bit vi trenger. Da skal jeg ta og bytte mod her. Så får vi målt litt om og sånne ting. Da skal vi se. Det er spennende da. Vi skal nok trimme og få til den ganske så bra, vil jeg tro. Varmer vi opp den forsiktig. Ser du det her nå, at han gløder jo helt ujevnt. Da tar vi fram sånne keramiske og klemmer litt på. Da begynner å gløde så jevnt du får til. Her begynner det å ligne på noe.
Den ble nok litt høyere enn hva jeg hadde tenkt, jo. Men det får vi leve med. Jeg tenkte utgangspunktet jeg skulle bruke 26 ABG 26 tråd, men det ble 28. Da kan vi gjøre ferdig siste biten. Da trer vi litt bomull igjennom. Sånn. Klipper vi av bare litt grann her nå, som første omgang til å begynne med. Der. Det er fortsatt alt for mye bomull her. Så tar vi denne biten, kammeret som det skal forbrennes inn i. Løfter opp bomullen og trer den over. Og da skal vi sørge for å line opp det her skikkelig. Og så bare presser vi den helt ned. Da fikk vi den der. Og så løfter vi opp bomullen så pent. De spaltene her nå skal vi få parallelt med coin, for å si det sånn. Skal vi se. Og så er det bare å legge den ut, denne spalten. Skal vi se. Vri litt grann på der. Har han, vet du. Enkelt som bare den. Kan vi klippe av helt inn til veggen. Jeg trenger meg en ny saks. Merke. Som sagt, klippe helt inn til veggen. Det er viktig nå at du ikke trykker på noen fyringsknapp eller noe før du har fått veka eller lagt væske på bomullen nå, da. Det er litt viktig. Sånn. Da kan vi gå i gang med siste etappe. Først skal vi ta og veke litt her. Sånn at bomullen blir gjennomvåt. Det er Grant's Vanilla Custard. Og da veter jeg bomullen forholdsvis godt, jeg. Gjør det. Så har jeg noe å starte med. Sånn, og så kan jeg fylle opp tanken. Den er jo sabla enkel. Det er bare å trykke på det du skal ha ut. Bare passe på at den ikke kommer over pipa inni her. Der. Stapper full, setter vi tanken der. Ser vi litt mer på tanken her, sånn. Dette ser veldig bra ut, da. Som du ser, så bommen så vidt utenfor, bare. Dette funker jo klokkereint. Og så da. Skal vi forsøke å sette på denne sånn. Der. Jeg skrur ikke den langt ned. Av Grant's Vanilla så har jeg en skal vi se, All VG. Så den er jo rimelig tjukk. Og da velger jeg å åpne mest mulig, sånn at jusen får komme inn på best mulig sett. Da kan vi skru av den, for da er den ferdig bygd. Skal vi se.
Da er det bare å sette denne på. Da er det bare å skru på plass hele greia. Ferdig. Da har vi en full tank. Vi har en ny coil. Og vi har ny bomull. Sette på munnstykket. Og da er alt greit. Da er det klart for å begynne å dampe. Verre var det ikke, som sagt. Rydde opp her litt grann også. Anbefaler alle som har lyst eller har tenkt på det, å hive seg ut i det, rett og slett. For det første så har vi et hav av kunnskap på kanalen. Og du får alltids hjelp. Det er dampemøter der det går an å få hjelp og opplæring i hvordan du skal håndtere sånn selvbyggerutstyr. Så det er ingen grunn til å ikke hive seg på det for å få en enda bedre opplevelse. Som sagt, som nybegynnerdag, så synes jeg denne Typhoon GT2 er helt fantastisk. Skal vi ta og så avslutte oppe. Skal jeg bare rydde litt rann, så ses vi om et lite øyeblikk. Ja, da har vi ferdigbygd. Håper at du har hatt utbytte av den her. Som sagt, anbefales sterkt. Nå kjører jeg den, vet ikke om du ser det her, men på 20 watt. Koilen endte på 1,55 ohm. God del høyere enn hva jeg hadde planlagt, men det gjør ingenting med Grants Vanilla. Skal vi se da. Smaken er upåklagelig. Den produserer bra med damp, som du ser. Setter vi opp lufta på maks. Masse smak. Og ikke noe å si på dampen heller. Og veker som bare det. Til tross for at det er bortimot ren VG-jus. Helt fantastisk. Ja, som sagt, håper du har hatt utbytte. Den tanken vi har nå kikket på, det er som sagt en klone. Som jeg kjøpte på Fastec. Men den tanken her er verdt det den koster originalt, absolutt. Da vil du få langt bedre gjenger, mer smooth, og i det hele tatt, og ikke minst vite at du har noe som er ekte, tenkte jeg skulle si, mellom hendene. Men for å prøve første gang, for å se om dette er noe for deg, så kan jeg nok anbefale denne her. Håper du har hatt glede av den lille gjennomgangen, og så håper jeg at du abonnerer på Opp med dampen. Så ses vi igjen i neste video. Hei da!